Hettar Mikael. Og hettar stoppordet til honom. Stoppordet til Mikael til bæra opp I 20 minutter. Han sier at öll allmenn fundarum skulle hava eitt stoppord fra Mikael. Ongen funder og a vera meir enn 20 minutter. Alt kan effektiviserast, det sier Mikael. Hefur du en oeffektiva søvo, legg han under comments, så hikker Mikael oppata.